snill. Man skal være snill, og så skal man være høflig. Snill, ja. Da ønsker de at jeg skal være omsorgsfull og trøste dem og være til stede der som de er. Lære folk. Jeg vil at læreren skal være flink. Det er veldig viktig. Elevene må kunne se at jeg er trygg i faget jeg skal undervise i. At de opplever at jeg kan klare å lære bort. Ikke ofte være først streng. Jeg synes jeg skal være grei. Være litt streng. Streng, det må jeg faktisk være over til. For at, som lærer så må jeg være en tydelig leder. Jeg må skape gode rammer som gir et godt læringsmiljø til elevene mine. Nei, så lenge han er snill, så får han lov til å være min lærer i hvert fall.